har litt fartig og blest opp. Dra gjerne med dere gjester i dagene som kommer. Det er plass til mange her i Storstua og i Oslo Rådhus. Så vær så veldig bare ta spre ordet og få folk inn. Det er veldig, veldig viktig. Så, da er vi rett og slett klar med underholdning fra scenen. Og er dere klare? Ja! Mine damer og herrer, det er stor glede for meg denne gangen. Men du ser en riktig person. Ingrid Frivold! Så tok en runde på de fleste skraven, og der gikk forbi Bergen til Herman Wilmer, og ble bare støtt med de diktene som sto på Bergen. Og mens jeg leste diktene, så bare talt melodien inn i huet. På baksiden så stod det, var det et dikt som var sånn. En lampe på bordet brenner og lyser blekt over år. Jeg skriver dikt, mine venner, men diktet er dikt for god. Tungt under mine hender endelig lik å sitere for dem som må skrive selv. Jeg vil ikke skrive mer, men skriver allikevel. Herren velsigne dere. Ensomhet er vår nøden. Stillhet er på sin plass. Natten er morgenrøden om noen timer glans. Er der et dikt etter døden? På de melodiene så måtte jeg bare sjekke videre med Herman og Wilmer og finne ut om det var flere melodier som bare fanget seg. Og et av de heter den angrene. Jeg ligger og hører mitt stenhjerte hamre. Natten lager sin ensom grød. Der raser en brand i de ildfaste kamre. Å Gud, for et liv jeg heller var død. Men du, den er fjern for en angrende synder, og angeren graver så langsomt en grav. Jeg merker at livet for alvor begynner, begynner sin hevn, for det glede det gav. Hver natt når jeg stedes av angsten alene, knuses jeg sønder på synderes vis. Og pulsenes slag gjennom årenes grener er slag mot min sjel med et brennende ris. Og grunnen til dette som aldri vil ende er den at jeg aldri i livet var tro. Ikke mot noen, enn ikke mot henne som skjenker mitt hjerte til renhet og ro. Anger og lengsel mot ro og mot renhet er glødet mitt hjerte og brannsår for vold. Og åpner det brennende hett, men forstenet og hjertet, og gir du meg kold.